Eller Elsa Lystad var kanskje den siste av de store i sin generasjon. Andre juledag sovnet hun stille inn. Lystad var en av Norges mest kjente skuespillere i flere tiår. Hun ble 93 år gammel. Nå er hun død, men hun gjorde mange rollefigurer udødelige. En av dem, Oddveig i Fredrikssons fabrikk. Daniel! Det må jo! Ja, tenk på noe annet! Du kan vel holde deg litt rar! I to uker? Jeg hadde jo gleden av å jobbe med Elsa da jeg var ganske ny som skuespiller. Jeg kom inn i Fredrikssons fabrikk. Vi hadde jo flere sesonger hvor vi hadde utrolig mye gøy sammen med disse damene. Og det er veldig rart, ikke sant? Du har vokst opp. Jeg hadde jo vokst opp med Elsa Lystad. Hun var jo en personlighet i norsk underholdning. Elsa Lystad debuterte som Laura i Bør Børson i 1957. Det store gjennombruddet kom på midten av 60-tallet med blant andre Rolf Wesenlund. Vet du hva? Marve. I 1990 fikk hun rollen som Oddveig i komiserien Fredrikssons fabrikk. Lære å bli en førsteklasses klipper her. Nå ligger hun å bli hjernekirurg på fellesslakteri. Elsa var et fyrverkeri og en helt spesiell type menneske. Hun var helt særegen. Kjempemorsom, veldig mye selvironi, ganske hardtslående når det kom til andre. Lystad var med i over 60 norske filmer, har hatt 160 hovedroller på scenen og deltatt i et utall TV-produksjoner. Hun var aktiv helt til 2016, da hun reiste på turné med Petter Anton Næss og forestillingen «Mitt liv som Elsa». Den siste tida bodde hun på sykehjem. Hun døde andre juledag, 93 år gammel, med sine nærmeste rundt seg. Lili Marley. Velkommen, Anne-Marie Ottersen. Tusen takk. Hva kommer du til å huske best av Elsa Lystad? Nå blir jeg så rørt. Det jeg kommer til å huske best av Elsa er jo hennes humør, hennes humor og hennes medmenneskelighet, hennes empati. Det at man snakker så mye om å se andre mennesker, men det gjorde virkelig Elsa. Og i Fredrikssons fabrikk, jeg spilte med henne i to sånne tv-serier, Vill Vildre Villa Veien, for hun var bestevenn med en høne. Det var hennes venn i livet, og det taklet hun bra, enda hun var veldig redd for høner privat. Og så var hun, bare for å fortelle hvor alvorlig hun tok yrket sitt, for hun snakket om at, for hun spilte også Selma Brøter, hun spilte Virginia Woolf, hun spilte store klasse, tre søstre av Tjekhov, men hun var også komiker selvfølgelig. En av de virkelig store, og hun sa det at å snakke om at komedie ikke er seriøst, det er bare tull, for det er det det er. Og et eksempel som jeg kom på var at vi satt og spilte, og så hadde vi jo publikum i salen når vi spilte sitcom, og da var det, vi sier at replikkene satt, det vil si at vi fikk latter på replikken når vi spiller i komedie, ikke sant? Og så var det en Elsa hadde som ikke satt. Og så satt jeg ved siden av henne, så snudde jeg meg mot henne, og så satt hun og gråt. Tårene rant fordi hun ikke hadde fått en replikk. Så det er henne, så seriøst tok hun det yrket. Seriøst. Ja. Det, kan vi se et klipp til som i hvert fall har morer meg like mye hver gang vi ser det? Det er fra Fleksnes og Rotbløyte. Ja. Nei, men er det ikke Martha? Gamle, gode Martha. Ja da, hvor har du vært hele mitt liv? Du har ikke forandret deg en tøddel. Så her får verten lov å ta seg en liten velkomstklem. Ja. Kan jeg slå opp en liten en? Kan jeg gi deg Martha, så du blir litt i fart da? Altså, her ler man så voldsomt, men hun sier ikke
ett ord. Ikke. Hva var det hun hadde som gjorde henne så morsom? Hun har det geniale talentet. Det komedietalentet som er timing. Gir seg uttrykk i timing og alt. Og selv om ikke hun... Altså, jeg er sikker på at de hadde så mye moro sammen når de gjorde det, men hun var jo kjent for det steinansiktet. Hun kunne jo sette opp et sånt steinansikt. Jeg har sett det på andre også som har det der geniale komiske talentet. De behøver nesten ikke å gjøre noen ting. Jeg må også spørre deg, jeg intervjuet henne en gang, og fikk inntrykk av at hun kanskje på privaten kunne være litt beskjeden. Var hun klar over at hun var så høyt elsket av publikum? Absolutt ikke. Ja, jeg tror på ett punkt var hun selvfølgelig klar over det, men hvordan går det igjen? Du må jo leve ditt liv. Og hun var ikke noe storsnuttet menneske. Hun kom fra enkle kår. Jeg tror de var til og med ganske fattige og bodde på ett rom, moren hennes og broren hennes og henne. Hun var alltid jordet, hun var alltid nedpå. Og hvis du lever i dette yrket på en måte, så fortsetter du å være usikker, for du vet aldri. Du må kaste deg ut i ting, og selv om Elsa visste at hun var, må jo ha visst det. Men allikevel, det er en god egenskap, synes jeg. Tusen takk for at du kom og delte i Dagsrevyen, og hva skal vi si til slutt? Hva var vel livet uten Elsa lyst til? Ja, det var det som fikk meg til å gråte litt da.